Hallo, hei alle sammen. Velkommen til webinar i regi av NUPI, Kriminalomsorgen og RVTS. Mitt navn er Lars Lyster. Jeg er spesialrådgiver ved RVTS Øst og jobber også der som da psykologspesialist. Jeg skal prøve å lose dere gjennom dagen. Og skal fungere som toastmaster, for det er jo litt fest når NUPI nå presenterer denne rapporten. Jeg skal være innleder, og jeg skal forsøke å være ordstyrer. Nå er det sånn at dere har mulighet til å stille spørsmål under hele webinaret. Jeg har det ikke på min skjerm, men på deres skjerm så skal det være en Q&A, spørsmål og svar, øverst til høyre i skjermen. Så da kan dere bare bruke den funksjonen og sende inn spørsmål, så har vi satt av god tid mot slutten til drøfting av de. Helt innledningsvis, dette med radikalisering og ekstremisme har jo alltid eksistert. Det er ikke et nytt fenomen, men det har sett litt ulikt ut i løpet av historien. Og jeg tenker før terrorhendelsene på Utøya, regjeringskvartalet, etableringen av IS, 9/11 og alle de nyere terrorhendelsene som har foregått eller skjedd på europeisk jord, så var det nok få i Norge som hadde kjennskap til temaet radikalisering og voldelig ekstremisme. Og fra å være noe fjernt og til å være noe som skjer i andre land, ble temaet plutselig nasjonalt, det ble regionalt og for mange lokalt. Og det utgjorde en trussel og en fare. Og for å avverge terror, for å avverge ekstremistisk vold, så oppstod det et behov for verktøy som kunne predikere dette. De behovet hadde allerede eksistert, men for oss i Norge så ble behovet tydeligere. Og det eksisterte allerede en del verktøy. Noen ble brukt litt systematisk i enkelte utredningspakker, andre litt mer tilfeldig i enkelte oppfølgingsforløp. Og tema voldsrisikokartlegging ble allerede introdusert i regjeringens første handlingsplan i forebygging mot radikalisering og voldelig ekstremisme. RVTS fikk oppdrag på lik linje med andre institusjoner til å gjøre et dypdykk i tematikken. Og helt innledningsvis så viste vi til andre forskningsinstitusjoner i Norge. Vi viste til NKVTS, vi viste til publisert forskning på voldsrisikokartleggingsverktøy. Utfordringen var at dette var verktøy som var utviklet til å predikere tradisjonell vold. Og personlig og helt innledningsvis så tenkte nok jeg at vold er vold, og at det er flere likheter enn ulikheter, og at vi derfor av den grunn kunne lene oss ene og alene, kanskje på det arbeidet som allerede var gjort på tradisjonell vold. Men så begynte vi å erfare at mange praktikere der ute tok i bruk ulike verktøy. Det eksisterte mange. Noen var hybridløsninger, og det oppstod gradvis et behov for å se på dette. Hva er egentlig forskjellen mellom tradisjonell vold og ekstremistisk vold? Og i den forbindelse så tok RVTS initiativ til å lage en nasjonal ekspertgruppe for å se på dette. Og da kom vi i kontakt med NUPI. Og denne kontakten resulterte så i et samarbeid som i dag skal presenteres i form av en rapport. Og før jeg gir ordet til hovedpersonen i dag, så vil jeg gjerne benytte anledningen til å takke for et godt samarbeid. Takke Rita Augestad Knudsen og Ole Martin Stormoen for godt samarbeid underveis, og ikke minst rapporten som nå er fersk fra trykkeriet. Vi har den fortsatt i papirform. Og med det så gir jeg Ole Martin Stormoen ordet, som skal innlede, og Rita vil ta over etter hvert. Takk.
Takk for det, Lars. Like måte. Takk for veldig godt samarbeid. Jeg skal prøve å fatte meg litt i kortet. Det litt vanskelig når jeg skal gå gjennom alle de her tre casene, men rapporten vår som kort sett tar for seg bruk av disse spesialiserte risikovurderingsverktøyene mot terrorisme og ekstremisme i kriminalomsorgen i tre land. Først vil jeg bare forklare litt hvorfor vi valgte de tre landene. Vi valgte de fordi landene har hatt litt forskjellig type trussel til forskjellig tid. Og de har en ulik tilnærming til spesialisert vurdering av risiko for terrorisme. De har ulik størrelse, litt ulik terrorisme-relatert demografisk profil. Og så har de også hatt ulike roller i europeisk kontraterrorarbeid. Og så en annen ting er jo at de benytter henholdsvis ett av de to verktøyene som du kan hevde er de mest sentrale for vurdering av den type risiko i europeisk kriminalomsorg, VERA2R og ERG22+. Og det, de vil andre da utfylle hverandre godt med at de også har valgt litt ulike tilnærmende hvordan de skal innrette fengselssystemene i møte med denne trusselen. Så de mener at de tre casene da viser bredden i de spørsmålene du er nødt til å forholde deg til som beslutningstaker når du skal ta stilling til om denne type verktøy kan være nytte. Da. Og samlet sett så vil jo erfaringene fra disse landene kunne belyse forskjellige sider med to grunnleggende spørsmål som vi mener er viktige i den sammenheng. Første spørsmål er egentlig om skal sikkerhetsmyndigheter bruke ett eller flere spesialiserte risikovurderingsverktøy i sitt kontraterrorarbeid? Og to, hvis du velger det, hvordan kan du best implementere bruken av et sånt verktøy? Jeg kommer kort inn på noen av tingene, men Rita vil presentere en oppsummering av de erfaringene da i hennes del etter meg. Sett i lys av den forskningslitteraturen som finnes omkring disse type verktøy. Jeg blir en kort presentasjon av casene. Da går jeg gjennom konteksten, erfaring med terrorisme og type trussel, og hva som førte til et behov eller et ønske om å bruke verktøy. Hvordan kriminalomsorgen og fengselssystemet er organisert eller reorganisert for det formålet. Valg av type verktøy og bruken av verktøy. Hvem bruker det og hvor hen i prosessen da. De tre landene vi har valgt er da, og Nederland, Sverige og Storbritannia. Hvis jeg starter med Nederland, så kan du si at Nederland har hatt periodisk erfaring med terrorisme historisk sett, men det som på en måte var skjellsettende var drapet på Theo van Gogh i 2004 på gata i Amsterdam, som ble utført av den såkalte Hofstad-gruppen, der Mohamed Bouyeri var den som utførte angrepet. Da. Men allerede før drapet så hadde de iverksatt tiltak for å få nytt lovverk som kriminaliserte en rekke ikke voldelige terrorisme-relaterte handlinger og innførte strengere straffer og videre fullmakter til overvåkning og lignende i Nederland. Resultatet av dette her var jo da, som forventet en større populasjon av terrorisme-dømte. Og de konsentrerte de her dømte etter hvert i spesialfengsler fordi de var redde for at de skulle radikalisere andre fanger. Så de valgte en sånn konsentrasjonsmodell av den grunn. Og så har populasjonen av terrordømte etter hvert økt og blitt enda mer sammensatt av fremmedkrig og problematikken knyttet til krigen i Syria. Grunnen til at det ble tatt initiativ til å bruke denne type verktøy handler om at det var voksende kritikk av måten disse ble behandlet på. De var under et ekstremt strengt regime, og både FN og Europarådet da kritiserte denne håndteringen, og de mente det var alt for strengt og alt for lik behandling av både dømte og mistenkte. Så de så behov for å differensiere mellom fangene for å kunne lempe på regimen for de som ikke utgjorde like stor trussel. Da. Og dette da munnet jo i et offisielt krav fra Nederlands statssekretær for justis og sikkerhet, som påpekte behovet for et sånt verktøy for å kunne gjøre den differensieringen. Da. Hvorfor valgte de VERA? Det er litt tilfeldig og litt ikke tilfeldig, for å si det sånn. I 2014 hadde Nederlands Instituttet for Rettspsykiatri og Psykologi, NIFP, da, hadde oversatt VERA 2 for å bruke det i Nederland, for de mente allerede da at det var nødvendig for de å ha et verktøy som de kunne bruke i forbindelse med sine risikovurderinger, prejudisielle risikovurderinger i saker mot terrormistenkte.
Så det ble på sett vis litt naturlig å fortsette å utvide bruken av det de allerede har oversatt, og siden har NIFP da samarbeidet tett med Elaine Pressman, som utviklet det første Vera-verktøyet, og det samarbeidet har resultert i siste utgaven av Vera fra 2018, Vera 2R. I Nederland i dag så er det hovedsakelig disse rettspsykiaterne for NIFP, og psykologer og psykiater som er tilknyttet av terror, de såkalte terrorfengslene i Fukt og de Ski. Og sist, men ikke minst, en spesialenhet innenfor den nederlandske kalde oppfølgingstjenesten, da, Dutch Probation Service, som da blir forkortet til TER, eller Terrorisme, Ekstremisme og Radikaliseringsenheten. Formelt sett så er det disse TER-teamer da, som har ansvar for å reintegrere de som er mistenkt eller dømt for terrorforbrytelser. Og de har også ansvar for å koordinere de tiltakene som de vil sette inn etter løsladelsen. Og der må de da koordinere mellom for eksempel kommuner og politi, sosialtjenester og alle andre relevante aktører. Og vi kommer tilbake til en del av problemene i den koordineringsprosessen. Og de her parer da arbeider vanligvis med den enkelte innsatte helt fra starten av soningsperioden, altså innenfor murene og ut gjennom prøveløslatelsesperioden. Og de er jo da på en måte spesialister i verktøyet, de er kurset og sertifisert i bruken, og det er det ment at de da skal opparbeide seg mye erfaring med bruken da, med at de utfører mange vurderinger. Bare sånn kort fra liksom implementeringsprosessen skal man bare trekke frem noen sånne tentative erfaringer da, og det er informasjonstilfanget, i en del tilfeller så er det utfordrende for å ta i den informasjonen som kreves for å gjøre en fullverdig vurdering. Da. Og det er noe som går igjen i alle tre land. Ofte da på grunn av ganske tette skott mellom de forskjellige aktørene som er involvert. Og informasjonsdeling er en utfordring både av juridiske og prinsipielle grunner. En Vera kan inneholde informasjon som ikke kan deles med andre aktører. Spesielt de som skal følge opp den her innsatte når han er ut for murene, om det være seg sosialtjenesten eller andre. Så hopper vi raskt videre til Sverige da. Vi kjenner jo kanskje bedre til konteksten i Sverige. Sverige skiller seg jo fra en del andre land med at de historisk sett, i hvert fall frem til 2010, var høyreekstremismen som var den store trusselen og store problemet. Og de som i stor grad har stått for den ekstremistiske volden i landet. Selv om det har vært veldig store jihadist-nettverk i landet helt siden 80-tallet. De har i stor grad frem til 2010 på en måte ikke bedrevet med voldsbruk. Det første alvorlige terrorangrepet var jo angrepet i Stockholm i 2010, og så senest i Stockholm i 2017 da, når det kommer til jihadistiske angrep. Sverige skiller seg også ut med at de var relativt uforberedt på det store antall fremmedkrigere i forbindelse med krigen i Syria. De hadde blant det høyeste antall fremmedkrigere per capita i Europa. Og helt frem til 2016 så mangler de lovverket som kriminaliserte dette. Dermed en haug med fremmedkrigere som kommer hjem uten å kunne straffes. Sverige har jo ikke opprettet egne anstalter for terrordømte, men de har benyttet den spredningsmodellen hvor de dømte ble fortelt rundt omkring i landet. I Sverige så er på en måte årsaken til at Vera 2 ble innført på en måte et resultat av en politisk initiativ i stor grad. Myndighetene ønsker å øke innsatsen mot voldelig ekstremisme fra 2016, og rent konkret så ble det i 2017 vedtatt at spesialiserte verktøy skulle tas i bruk i svenske fengsel. Og det var da som direkte konsekvens av det økende antall dømte fremmedkrigere som kom da etter hvert som hadde innført lovverk som kriminaliserte det. Men hvorfor valgte de da Vera? Her igjen så er det... Det er vanskelig å skylde på tilfeldigheter, men det er en viss grad av tilfeldighet innblandet, fordi forsknings- og utviklingsavdelingen i svenske fengselsvesen hadde på den tiden nettopp sluttet seg til et såkalt DARE-prosjektet, som er et EU-finansiert forskningsprosjekt som bygger opp en database for å forbedre og validere Vera-verktøyet. De svenske praktikerne vi har snakket med mener da at de forskjellige verktøyene i stor grad virker ganske jevngode, og de er tilsvarende uten vitenskapelig validering. Så de mente at det egentlig ikke var så veldig nøye for hva for et verktøy du gikk for.
Men her var det jo praktisk, og siden de allerede var i kontakt med Vera brukere og Vera utviklere gjennom det prosjektet. Når det gjelder bruken i Sverige, så i 2018 så ble det innført et prøveprosjekt som skulle implementere Vera i det svenske fengselsvesenet, og da ble det trent opp 7 spesialister som var ansvarlige for bruken av verktøy i hver av de 7 fengselsregionene i Sverige. Da. Og det som er litt spesielt med den svenske tilnærmingen, at selv om kompetansen på denne her type risikovurdering er sentralisert og konsentrert på noen få hender, så er vurderingene på en måte desentralisert, at de blir utført på de eksisterende enhetene i svenske systemet. Og fengselssystemet i Sverige er ganske likt det norske, med relativt små enheter med høy tetthet av personell, som gir mulighet for at personellet kan fylle opp de innsatte ganske tett og med langvarig. Da. En annen ting som er veldig spesielt med det svenske systemet, som vi kan diskutere mer senere, er at det svenske fengselssystemet har en egen etterretningsenhet som på en måte samler informasjon og holder kontroll på disse innsatte sine forbindelser og samhandling med andre. Og de bedriver også sine egne risikovurderinger. De har benyttet Vera 2R i noen få tilfeller, men i stort sett så ble det gjort egne vurderinger. Det som er interessant her er at de vurderingene som ble gjort av etterretningsenheten ble en slags skyggevurdering av Vera. Da. Og de gangene det er mismatch med konklusjonene der, så vil ofte etterretningsenheten sine vurderinger få forrang, fordi de rett og slett har tilgang til mye mer informasjon som ikke blir tatt med inn Vera, som er relevante da, for en risikovurdering. Ellers er bruken sånn at alle som er dømt til fengsel i 4 år eller mer i Sverige blir plassert i et nasjonalt fengselsmottak, den såkalt riksmottagningen, der de blir i en periode i 6 til 8 uker. Og i teorien så kan alle som er dømt bli flagget som potensielle ekstremister på bakgrunn av etterretning eller rapporter fra fengselsansatte, enten under denne mottaksvurderingen eller etter overføringen til et regionalt fengsel. Da. Men siden innføringen i 2018 så har verktøy i stort sett kun blitt brukt på de som er dømt for terrorrelaterte lovbrudd. Denne mottaksvurderingen vil i relevante tilfeller inkludere spesialiserte verktøy, forskjellige typer spesialiserte verktøy, men når det gjelder terrordømte eller mistenkte for terror, så er det jo Vera 2R som er det spesialverktøyet som blir brukt. Da. I den mer generelle vurderingen, og dette er også en kuriositet med svenske systemet, generelle vurderinger etter utplasseringer i anstalt, så, som da gjelder alle innsatte eller alle som blir fengslet, der blir vurderinger gjort blant annet på informasjon fra fengselets egen etterretningsenhet, og der blir ikke Vera 2 brukt, men der bruker de et egenutviklet generisk verktøy som ikke er spesifikt for voldelig ekstremisme. Det blir kalt for RBMB, og forkortelse for risiko, behov og mottagelighet. Det har blitt brukt siden 2014. Det verktøyet består av et semistrukturert intervju, som vanligvis kan bli gjennomført i løpet av noen få timer, så veldig mye mindre omfattende, og består av over 70 spørsmål. 2 av de spørsmålene er ment å kunne avdekke forbindelser til eller aksept av bruk av vold for å oppnå politiske formål, kall det terrorisme. Da. Men som et generelt verktøy så handler ikke dette her om direkte eller utelukkende om terrorisme-relatert risiko. Når det gjelder det som foregår utenfor murene, så spiller ikke Vera 2R enda noen sånn sentral rolle i oppfølgingen som skjer utenfor murene. Normalt vil den svenske kriminalomsorgen starte forberedelsene til løslatelse rundt 2 måneder etter påbegynt soning, og denne prosessen er den samme for ekstremister som for andre ansatte. Men der omfatter det en koordinering om relevante institusjoner, deriblant Sikkerhetspolitiet, SÄPO, vanlig politi, sosialtjenester og andre. Da. Men her er det en menn. Da. Det er at i disse dager så er fengselsetterretningen i ferd med å etablere et system for mer langsiktig overvåkning av de utvalgte prøvesløslatte, inkludert ekstremister. Og det vil omfatte nye systemer for fordeling av informasjon som er relevant for disse risikovurderingene, samt at frivården, som da er ansvarlig for de prøvesløslatelsene, får eget etterretningspersonell og utenfor murene.
Og det vil gjøre at fengselsetterretningen vil kunne følge disse personene fra de kom inn i fengsel til prøveløslatelsesperioden er over. Da. I tett samarbeid med, ofte med politiet og SÄPO. Og det er lovgivningen vedtatt i år faktisk som åpner opp for å utvide overvåkningsperioden til hele prøveløslatelsestiden fra ett år som da var tidligere fastsatt. Intensjonen da er jo at dette systemet skal kunne fange opp risiko på en bedre måte, og i tillegg da kunne fange opp såkalte ensomme aktører, som det heter. I Sverige har informasjonsflyt og mellom aktører og vært et problem da, på grunn av de her ofte juridiske, men også prinsipielle grunnene. Da går jeg over på Storbritannia. Storbritannia har jo en lang historie og utstrakt erfaring med kontraterrorisme. De har jo måttet håndtere terrortrussel fra forbindelse med konflikten i Nord-Irland over mange tiår. Men terrorangrepene mot London i 2005 ble jo på en måte et slags vannskille i britisk kontraterrorisme av to grunner. Da. Det ene var at islamistisk ekstremisme ble hovedfokuset for kontraterrorarbeid i Storbritannia, og det resulterte i både endret lovverk og politikk og praksis for å håndtere problematikken. Mye, mye mer inngripende lovverk. Og etter de bombeangrepene så i kontest og kontraterrorstrategien i Storbritannia, så ble de Al-Qaida-nettverkene ble betraktet som den viktigste trusselen på midten av 2000-tallet. Framfor høyreorientert eller annen ideologisk, politisk eller religiøst motivert voldsbruk. Storbritannia har også merket effekten av borgerkrigen i Syria, og hundrevis av britiske borgere har reist til konflikten, inkludert mange kvinner og barn. De har ikke hatt så veldig mange tilbakevendte, men det handler om de strenge straffene de får hvis de kommer hjem, og at de har blitt, mange har blitt fratatt passet sine. Storbritannia har også senere opplevd angrep som er inspirert av islamistisk ekstremisme, blant annet i 2013 og 2017. Da. Siden 2015 så har også høyreorientert ekstremisme fått litt mer økt oppmerksomhet i Storbritannia, som i andre europeiske land så fremstår disse gruppene som både bedre organisert og mer voldelige. Så når det gjelder innføring av verktøy, så skiller Storbritannia seg litt fra Nederland og Sverige i den forstand at initiativet kom i stor grad fra praktikere som allerede vurderte risiko hos terrordømte. De opplevde at de verktøy de brukte var lite egnet. En grunn til det er at lovverket frem til 2006 hadde hatt hovedfokus på risiko for voldsbruk. Fra 2006 så det nye lovverket innbefatter også ikke voldelige handlinger som planlegging og for eksempel propagandavirksomhet. Dette forandrer også profilen på de som ble innblandet i terrorisme-relatert kriminalitet. Og etter 2006 ble jo de fleste av disse dømt for ikke voldelige forhold. Det gjør jo noe med hva type verktøy du skal bruke for å fange opp risiko hos disse. Når det gjelder valg av verktøy, så bestemte Storbritannias kriminalomsorgsmyndigheten i Storbritannia ganske tidlig å utvikle et helt nytt og eget verktøy for terrorisme-relatert risiko i britiske fengsler. Storbritannia ble blant de første vestlige landene som utviklet et verktøy spesielt for denne problematikken. Og intensjonen var jo da at det verktøyet skulle bedre kunne fange opp risikoen som nå på en måte var sentral i håndteringen av den økende populasjonen av innsatte som var dømt for terrorrelaterte forbrytelser. Og dette arbeidet leder jo til verktøyet ERG 22+, som har vært i bruk i England og Wales i nesten 10 år. Når det gjelder bruken, skal jeg prøve å være kort her. Verktøyet ble introdusert i britiske fengsler og hovedsakelig brukt innenfor de eksisterende britiske strukturene for vurdering av risiko blant innsatte. Det gjelder også i perioden 2017-2019, da Storbritannia lagte såkalt separasjonssenter for terrordømte forbundet med spesielt høy risiko. Verktøyet ble da brukt til å vurdere innsatt både i de her separasjonssenterene, men også i relevante innsatte i andre anstalter. ERG22+, ble brukt til å vurdere terrordømte i det de kom inn i fengsel,
og deretter med jevne mellomrom, sier hver sjette måned under soningstida. Og det jo da gjort for å kunne få et inntrykk av den dømte sin utvikling over tid, og mulige tiltak som er satt inn, og den effekten der over tid. Og de vurderingene som ble gjort med ERG 22 pluss er ment å skulle utføres av erfarne fengselsbetjenter eller psykologer. Og de som benytter verktøy må også ha vært gjennom spesialkurs for bruk av verktøy og sentrale begreper da, som går igjen i verktøyet. Og i likhet med Vera 2 da, så synes jo, virker det som gjennomføringen av en ERG 22 pluss vurdering tjener veldig på, og nesten, det forutsetter nesten at du har betydelig relevant opplæring, tidligere erfaring og forhåndskunnskap da, for å kunne gjøre dette på en god måte. Da. Jeg tror jeg gir meg der, og så kan vi komme tilbake til med litt mer dypløyende spørsmål etter hvert. Så da kan jeg egentlig bare sette over ordet til Rita, så skal jeg si litt mer om erfaringene. Tusen takk, Ole. Jeg bare bryter inn, for jeg ble klar over at jeg har gjort mitt første klavertramp som konferansier. Jeg har jo egentlig ikke introdusert deltakerne, så jeg tenkte jeg skulle rygge litt inn i det og si at du, Ole Martin, er forsker på NUPI, på gruppa Sikkerhet og Forsvar. Og nå skal jeg straks gi ordet til din forskerkollega, som er seniorforsker på kontraterrorisme og leder for konsortiet. Og når jeg først er i gang, så kan jeg også si at med oss så har vi da Karianne Aasen Aastrud fra Kriminalomsorgsdirektoratet. Det som på en måte heller ikke er, som kan nevnes igjen, er vel navnet på denne rapporten, så at vi er klare over det, som nå er mulig og tilgjengelig å få. Og den heter jo da Risikovurderingsverktøy mot terrorisme og ekstremisme. Erfaringer fra kriminalomsorgen i Nederland, Storbritannia og Sverige, som du nå har åpnet med, Ole Martin. Da gir jeg ordet til Rita. Takk, Lars, og takk for et godt samarbeid. Og takk, Ole Martin, for veldig god, grundig gjennomgang av forskningen vi gjorde på de tre landene som vi valgte ut til rapporten. Det jeg skal gjøre nå er å ta et skritt tilbake og se litt på hva vi mener at disse erfaringene med spesialiserte risikovurderingsverktøy for terrorisme og ekstremisme kan si om hvor vi står i dag. Og vi tenker jo da at dette kan oppsummeres under de to sentrale spørsmålene som Ole Martin nevnte. For det første, skal et lands sikkerhetsmyndigheter i det hele tatt bruke spesialiserte risikovurderingsverktøy i sitt kontraterrorarbeid? Er det noen vits med spesialiserte verktøy? Og spørsmål nummer to, hvis man da bestemmer seg for å bruke et spesialisert verktøy innenfor kontraterror og kontraekstremismearbeid, hvordan bør man implementere denne bruken? Som Ole Martin var inne på, så er jo dette et spørsmål som både forskningslitteraturen og de praktikerne vi har intervjuet vært særlig opptatt av. Likevel viser vel vår forskning at det så langt ikke finnes noen tydelige svar på dem. Så i denne avslutningen, i stedet for å komme med sånne tydelige svar, så vil jeg da oppsummere lærdommene vi har klart å identifisere fra de tre landene vi har forsket på, og se på disse i lys av hvor forskningen står, både vår egen forskning og annen forskningslitteratur. Så for det første spørsmål, skal man bruke spesialiserte verktøy til terrorismerelatert risikovurdering? Man kan omformulere dette til å bli hvorfor skal man bruke spesialiserte risikovurderingsverktøy for kontraterrorisme? Er det faglig belegg for å bruke et slikt verktøy? Er det faglig belegg for å bruke et verktøy mer enn noen av de andre? Og som Lars nevnte helt innledningsvis, så var jo en av hovedgrunnene til at man begynte å etterlyse og utforme de spesialiserte verktøyene som man har i dag, rundt midten av 2000-tallet i europeisk sammenheng, det var at man så, i hvert fall fra praktikerhold, at de generiske verktøyene som da ble brukt, synes å gå glipp av noe når det kom til spesifikk terrorisme og ekstremisme-relatert risiko.
For eksempel så hadde de generiske verktøyene typisk indikatorer som var knyttet til personers bakgrunn, personlige forhold, tidligere voldshistorie, og dette virket ikke like relevant på de som på den tiden var involvert i terrorisme. Datidens terrorister som man var opptatt av var jo særlig de som var tilknyttet Al-Qaida, og de var veldig forenklet sagt mer velfungerende enn det de generiske verktøyene, fokuserte på, og det de hadde som tilsynelatende sin målgruppe. Så de eksisterende verktøyene risikerte da både å peke ut feil personer og vurdere risikoen forbundet med de riktige personene på feil vis. Samtidig var også typen risiko de generiske verktøyene siktet seg inn på av en annen art enn den spesifikt terrorisme-relaterte risikoen man da var opptatt av. De tre landene som vi har fokusert på i denne rapporten forholdt seg ulikt til denne utfordringen, denne tilsynelatende diskrepansen mellom behovet for presis risikovurdering og muligheter som lå i de generiske verktøyene på den tiden. Så Storbritannia valgte altså å utvikle sitt eget verktøy, ERG22+, mens Nederland og Sverige valgte å bruke et som allerede eksisterte, Vera, i dag i sin andre og reviderte versjon 2R. Samtidig virker det nok som at beslutningene som ble tatt i alle tre landene kom som et resultat av og som reaksjon på mer politisk press om å gjøre noe i en situasjon hvor trusselen i Europa synes å øke, og også tilbakemeldinger fra førstelinjetjenesten av de som allerede brukte risikovurderingsverktøy på at de eksisterende verktøyene ikke fungerte. Så utviklingen av disse verktøyene i de tre landene vi har sett på synes å komme mer som et resultat av dette enn som en solid systematisk gjennomgang av forskningsbelegget for eksisterende verktøy versus mulig nye verktøy. Fra forskerhold har man jo da vært opptatt av de mange metodologiske problemene med både utviklingen og bruken av de spesialiserte risikovurderingsverktøyene. Jeg skal ikke gå gjennom alle disse innvendingene her, men fremfor alt ingen av de verktøyene som brukes innenfor dette feltet i dag har gått gjennom de samme type valideringsprosessene som de generiske, mer etablerte verktøyene har. Og gitt hvor sjeldent terrorisme er, så er det vel også usannsynlig at man noen gang vil kunne validere dem på akkurat samme måte som disse mer etablerte verktøyene. Disse spesialiserte verktøyene for kontraterror og kontraekstremisme har jo også blitt brukt i sammenheng preget av gradering, politisk sensitivitet og taushetsplikt, og dette gjør det jo naturlig nok enda vanskeligere å etterprøve dem for forskere eller uavhengige eksperter basert på faktiske data. Så dette gjør det rett og slett vanskelig å si noe om det er solid vitenskapelig belegg for å bruke spesialiserte verktøy overhodet, eller for å bruke eller for å si noe om hvilket av de eksisterende verktøyene som er best for bruk i en kontraterrorisme eller kontraekstremisme sammenheng. Selv om det finnes en lang rekke studier som har forsøkt å gjøre dette og satt verktøyene opp mot hverandre og prøvd å sammenligne dem, så har man dessverre ikke funnet noen klare svar på dette. Men det man kan sies, og det som vi har vært opptatt av i rapporten, er at dagens spesialiserte verktøy retter seg mot ulike målgrupper og ulike former for risiko. I tillegg til disse to vi har sett på her, finnes det en lang rekke andre spesialiserte verktøy og for andre målgrupper og andre typer risiko, og det er tema for et eget seminar. Men det man kan si er at hvis man skal bruke disse verktøyene, så må man forholde seg til den målgruppen de er ment for, og også, som jeg skal komme tilbake til, implementere dem slik de er ment å implementeres. I forhold til DERA 2 og ERG22+, så går det for eksempel et klart skille mellom Vera 2R sitt fokus på ekstremistisk voldsbruk, så det er altså voldfokus, mens ERG22+, fokuserer mer på en bredere og ikke nødvendigvis voldelig ekstremistisk risiko, en risiko som jeg mener man kan kalle en risiko for radikalisering, som er et mye mer ullent begrep. Vera 2R er i utgangspunktet ment for bruk både innenfor og utenfor kriminalomsorgen, men brukes så langt primært i sammenheng med dømte og fengslede individer. ERG22+, ble utviklet innenfor kriminalomsorgen i Storbritannia for å vurdere terrordømte, men bruken av verktøyet ble ganske raskt utvidet og flyttet, indikatorene i ERG22+, ble flyttet til en kontekst utenfor kriminalomsorgen og brukt på den generelle befolkningen
med igen, men också tvilsamt belägg. Om man nå, man har nå i senare tid gått bort från denna utvidgade bruken. Men för beslutningstagare som ska värdera om man i det hela tatt ska bruka slike verktyg, syns det värt att värdera och definiera allra först vilken typ av risiko är man intresserad av att fånga upp? Vad är verktygets möjliga målgrupp? Alltså kan är det dömda för terrorkriminalitet? Är det en generell befolkning? Är det andra sårbara i fara för att bli radikaliserat? Är det andra grupper? Och för det tredje, i vilken grad existerande verktyg synes och allerede fånga upp risiko, den risiko man är intresserad i. Utan ett slikt förarbete vill bruken av specialiserade verktyg, som alltså efter allt att döma inte vill kunna valideras i överskådlig framtid, innebär extra utmaningar knyttet till effektivitet, resursbruk och etik, men heller inte virke efter hensikten. Jag ska strax komma tillbaka till den möjliga implementeringen av bruken av specialiserade verktyg, men jag tänker att detta med resurser är värt att understryka allerede här, för detta är dessa specialiserade riskvärderingsverktygene är väldigt resursintensiva. Både EG22+ och VERA2R kräver specialkompetens i form av utbildning, specifik upplärning och erfaring och på längre sikt regelmässig träning i bruk av verktygene. I tillägg till uppsätt av nödvändig infrastruktur, system, rutiner och effektiva metoder för inhämtning och delning av information. Så ett huvudspörsmål man måste svara på när man värderar hurvitt man ska bruka ett slikt verktyg är hurvitt denna investeringen har tillräcklig nyttovärde i ljus av dessa utmaningar jag har skissert. Så huvudspörsmål nummer två, alltså hurdan hvis man bestämmer sig för att bruka ett specialiserat riskovärderingsverktyg för terrorism och extremism, hurdan bör bruken av dessa bäst implementeras? Så dessa specialiserade verktyg som vi ser på i denna rapporten och andra av samma generation, de har existerat kun i några få år och sammen på mangel med öppenhet runt dem på grund av alltså gradering, tausetsplikt, politisk sensitivitet, just finns det små svårt få om någon oavhängiga grundiga värderingar av dem. Samtidigt är det uppenbart att där som man väljer ett specialiserat verktyg är implementeringen av dem avgörande för om de ska kunna fungera. Som Ole Martin var inne på, selv om de tre länder vi har sett på organiserat sina kriminalomsorger på olika vis, har disse landene i det store hele innarbeidet bruken av spesialiserte risikovurderingsverktøy i sine allerede eksisterende risikovurderingsprosesser og systemer, og benyttet de samme, stort sett de samme personene og yrkesgruppene som allerede var involvert i risikovurdering til å utføre, til å bruke disse spesialiserte verktøyene. Og dette har i hovedsak vært psykologer, psykiatere og andre ansatte i fengselsvesenet. Både VERA2R og ERG22+, kommer med korte opplæringspakker, som da er et krav for å kunne utføre vurderingen basert på disse verktøyene, er at man har gått gjennom disse opplæringene som følger med. Samtidig, vi kan gjerne si mer om hva denne opplæringen inneholder senere, men bare for å bevege meg videre til andre forutsetninger for bruken. Ole Martin nevnte vel det kort, men begge verktøyene vil åpenbart dra nytte av at den som bruker dem til å vurdere individer, har noe forhåndskunnskap og forståelse av både risikovurdering, psykologi og de viktigste ekstremismerelaterte begrepene som er involvert. Uansett er det nok lite sannsynlig at de som bruker dem vil kunne merke av indikatorene på korrekt vis. I tillegg er det jo verdt å nevne at ekstremisme, radikalisering, altså hvordan dette kan arte seg i praksis, er jo noe som endrer seg over tid. Og i takt med hvordan ekstremistgrupper endrer seg, trusselbildet endrer seg, rekrutteringsstrategier, organisering av disse gruppene, ideologiens innhold endrer seg. Så en effektiv implementering av verktøyene bør ta høyde for dette og sørge for å vedlikeholde vurderernes kompetanse i tråd med disse endringene. Og det synes også essensielt å etablere en felles forståelse både av de viktigste begrepene involvert og indikatorene, hvordan man skal merke av indikatorene utover et endret situasjonsbilde. Dette vil gjøre det mer sannsynlig at to ulike vurderere, kanskje fra ulike fagfelt, vil
som ser på det samme tilfelle, vi kommer til den samme konklusjonen vedrørende den samme personens terrorisme-relaterte risiko. Dette som da kalles inter-rater reliability, ja, at to ulike vurderere vurderer den samme, det samme tilfelle på samme måte. De praktikerne vi har intervjuet i denne rapporten har vist de ulike modeller for hvordan de kan implementeres, hvordan disse verktøyene kan implementeres. Noen har foreslått å operere med kun et spesialisert team av nasjonale eksperter, og argumentert for at dette kan effektivisere ressursbruken, som kan konsentrere ansvaret og øke mulighetene for at dette teamet kan utvikle spisskompetanse med en viss mengdetrening. Det er ikke mange caser det er snakk om uansett, men så mye mengdetrening som lar seg gjøre at den kan konsentreres. En annen mulig tilnærming som delvis brukes i Storbritannia er å innarbeide et kort treningsopplegg i sentrale begreper og fenomener knyttet til ekstremisme og terrorisme, og hvordan dette kan arte seg i den generelle utdanning av relevante deler av førstelinjetjenesten, for eksempel politiet. Dette kunne selvsagt vært en komplementær modell. Man kan selvsagt bruke begge, avhengig av hvilket nivå man er interessert i å kartlegge risiko på. En tredje mulighet, som igjen også kan være komplementær, men dette er selvfølgelig også et ressursspørsmål, er at de som allerede driver med risikovurdering innenfor de eksisterende sikkerhetsstrukturene, har tilgang på spesialiserte terrorisme-relaterte risikovurderingsverktøy som de bruker der de finner dette relevant. Så hvilken implementeringsmodell eller kombinasjon som vil fungere i ulike land avhenger nok både av landets størrelse og organisering av kontraterrorstrukturer, kriminalomsorgen og ressurser, og hva slags utfordringer dette landet har generelt i forhold til terrorisme og ekstremisme. Et siste punkt som jeg tenker er verdt å understreke enda en gang i forhold til mulig implementering av sånne verktøy, gjelder informasjonsdeling, informasjonsinnhenting, informasjonsdeling. Effektiv og lovlig og etisk deling av informasjonen som skal brukes til å utføre vurderinger, og også informasjonen som kommer av vurderingene, virker avgjørende for at verktøyene skal kunne fungere. Så dette gjelder jo da altså deling av institusjonene, både som kan komme innspill til utføringen av vurderingene, og mellom aktører som kan ha nytte av å bruke vurderingene som produseres. Og disse aktørene kan da være politi, domstol, etterretningstjenester, kriminalomsorg, i tillegg til sosiale helsetjenesten og andre. Så her synes det ligger flere mulige utfordringer i forhold til jus, gradering, taushetsplikt, yrkesetikk i alle de landene vi har sett på her. Og særlig er det flere fra helse- og omsorgssektoren vi har snakket med som opplever det som problematisk å delta i en risikovurderingsprosess som er drevet av sikkerhetshensyn heller enn av det de vanligvis er opptatt av, behandling og rehabilitering. Nå skal jeg avslutte med noen veldig korte ord om at denne rapporten slutter vel seg til den generelle oppfatningen i forskningen om at det ikke finnes noen enkle løsninger, dessverre, på hva det angår terrorisme-relatert risikovurdering. Det er heller ikke ett verktøy som fremstår som det klare svaret på hvordan man kan forutsi terrorisme- eller ekstremisme-relatert risiko. Til tross for dette er det også verdt å nevne at mange praktikere opplever åpenbart at verktøyene er verdt det. For mange som jobber med dette daglig, gir det mening å bruke slike verktøy for å systematisere store mengder informasjon, og deres eget profesjonelle skjønn veier faktorer mot hverandre og kartlegger risiko. Og en tidlig vurdering av et individ, for eksempel tidlig en soning, kan sammenlignes med en senere vurdering, og slik sett gi en indikasjon på effektiviteten av tiltak, eller hjelpe til å bestemme i enkelte av landene vi har sett på, sikkerhetskategorisering, soningsprogrammer, prøveløslatelse. Hvorvidt dette er nok og solid nok nytte for å rettferdiggjøre de betydelige ressursene som kreves, er nok et av de mest sentrale spørsmålene når man skal ta stilling til hvorvidt man skal bruke disse verktøyene. Jeg tror dette var det jeg hadde. Nå er vi jo veldig spente på hva Karianne har å si om mulige linjer inn til Norge her. Hva sier du for meg i denne omgang?
Tusen takk, Rita. Og nå har vi jo hørt fra kriminalomsorgen i Storbritannia, i Nederland og i Sverige, og vi er jo så heldige i dag at vi har en representant fra kriminalomsorgsdirektoratet i Norge, som også har fått anledning i forkant å ha en smugkikk på denne rapporten. Hva dine kommentarer, Karianne? Nei, først må jeg jo si at vi veldig glad for at det lagd en sånn rapport. Fordi dette med risikovurderingsverktøy, som egentlig alle dere tre har vært innom nå, har jo vært en gjennomgangsdiskusjon i lang tid. Og vi startet vel en stor diskusjon tilbake igjen i 2015, rundt 2015-2016, om hvorvidt vi skulle bruke. Så det å få på en måte samle erfaringer og informasjon om hvordan andre land bruker det, er jo veldig kjærkomment. Så vi er veldig glad for det arbeidet som er gjort, så må vi takke på initiativet både til RVTS og NUPI for det, og det arbeidet som er gjort. Og jeg leser jo med stor interesse. Og det er jo, det første er jo at det er litt godt å få bekreftet noen av de hypotesene som vi for så vidt har hatt. Fordi vi har jo i de diskusjonene vi har hatt, så har vi jo sett på det her med jussen i det i forhold til informasjonsbehandling som Rita er innom, eller som forsøker både Ole Martin og Rita er innom, men vi har også sett på det her med ressursspørsmålet, og vi har jo forsøkt så langt kommet til at denne kost-nytt-vurderingen vår, den er jo veldig lik egentlig de momentene som dere berører i rapporten. Så må jeg jo si det veldig interessant å lese og høre nå om dette med hva som var inngangen til de ulike landene, hva var årsaken til at de begynte å bruke et verktøy, og hvilket verktøy er det de har valgt å bruke. For vi kjenner jo litt igjen denne diskusjonen om hvem er det som presser fram behovet. Altså er det praktikerne som på en side opplever å ha et behov for å systematisere hva er det vi ser og hva er det vi skal vurdere, eller er det et behov for å gjøre noe, altså på en måte å iverksette noe, og kanskje at det driver frem. I norsk kontekst så opplever jeg nok at det er i stor grad akademikere som på en måte stiller spørsmålet til oss om hvorfor bruker vi det ikke på den ene siden, og praktikerne som på den andre siden nettopp gjør det, har et behov for å systematisere ting. Så tenker jeg jo litt at det behovet for å systematisere ting, er ikke sikkert at man får helt dekt med disse verktøyene som blir såpass store og som fordrer såpass spesialisert kompetanse. Så noen ganger så ber vi om noe, og så får vi noe, og så er det kanskje ikke det vi tenkte at vi skulle få. Og det er jo en av de tingene som blir spennende nå da, i oppfølgingen av rapporten. Jeg synes også det er veldig interessant å se dette her med hvordan de ulike landene bruker og hvordan de jobber med det, hvordan har de rigget seg når de gjør det. Fordi de kriminalomsorgen, og jeg er glad for at det er Sverige, Nederland og Storbritannia som blir undersøkt her, fordi det er jo land som har noen likheter med oss, og som vi kan sammenligne oss med, men det er fortsatt ganske store forskjeller. Vi har jo, som Ole Martin var innom denne spredningsmodellen i Norge også, vi har valgt å si at de som er siktet og tiltalt domfelt for kriminalitet knyttet til terror, de sprer vi i hele landet. Vi velger det fengselet vi mener er det riktige til enhver tid. Og det gir jo noen utfordringer i dette her med spesialiserte verktøy, og det er jo interessant når man da velger å kan se sånn som sammenligninger i forhold til spesielt Sverige da. Så jeg er jo glad for det, og det er jo også spennende da å få mer innsikt i hvilke strategier man har valgt, og hvordan det har på en måte påvirket riggen, da, hvordan det har påvirket hvordan de organiserer det. Det som jeg fortsatt har et spørsmål om, og som kanskje vi kan komme innom, er jo hvordan kan man ordentlig bruke denne informasjonen? For jeg tenker jo innimellom at vi spør om verktøy som kan hjelpe oss å hente informasjonen fram og systematisere den informasjonen. Men det viktige er jo hva vi gjør med denne informasjonen, og hvordan den brukes i forhold til beslutningsstøtte. Og det er jo en av de tingene som vi har hatt som et sånt spørsmål i diskusjonene våre. Hvordan kan vi bruke det på en riktig måte? Ikke bare hvilket verktøy skal vi ha, og
hvilken informasjon skal vi hente inn, men hva får vi ut av det? Altså, hva er nytteverdien da, av verktøyene? For det fremstår fortsatt for oss litt usikkert i forhold til hva får vi ut av disse verktøyene kontra det å ikke ha et verktøy og på en måte jobbe på kriminalomsorgsvis som vi gjør i andre type saker. Da. Men vi er veldig glad for det, og nå er jo en av de tiltakene i regjeringens samlingsplan er jo at vi skal vurdere og utrede bruk av risikovurderingsverktøy. Politiet, PST og kriminalomsorgen har sammen løftet det som en problemstilling og et område som vi ønsker å se på. Da. Hva er det som er det noe vi kan bruke? Og eventuelt hvilket verktøy er mest for oss, og har det noen overføringsverdi i det som skjer ute i Europa til Norge. Så denne rapporten blir jo et kjærkomment bidrag inn i den diskusjonen og inn i det arbeidet som vi skal gjøre med det. Tusen takk, Karianne. Du er med oss og er også klar til å delta hva gjelder spørsmål og svar etterpå. Men til NUPI, har dere noen kommentarer til kommentarene? For meg er det er veldig godt å høre at det er interessant og nyttig, og at det treffer der dere er nå, og de vurderingene dere står i. Så det er vel min hovedkommentar, egentlig, at det er godt å høre. Og så er det masse som hadde vært kjempeinteressant å høre mer om i forhold til hva dere ser på som forskjeller og likheter mellom disse casene og Norge og prosessen så langt og i det hele tatt. Men jeg tenker at hvis Ole Martin, du kan også si hva du tenker, men at det også hadde vært interessant å høre hva publikum lurer på og kanskje ta noen spørsmål derfra. Ja, jeg synes det er en interessant poeng som Karianne tar opp med, hva skal du bruke det til? Du kan jo vurdere risiko, men det må jo kunne brukes noe mer enn det, for du kan jo ikke holde folk fengslet på ubestemt tid, fordi de slår ut inn denne her type vurdering. Da. Så det er jo et utrolig interessant spørsmål som vi kan diskutere videre etterpå. Mm. Og Rita nevnte det. Du har hånden oppe også, Rita. En kommentar før publikum får lov til å... Ja. Jeg glemte helt det spørsmålet. Altså slik det har vært brukt i disse landene, er det jo ofte til å bestemme både sikkerhetskategorisering, soningsforhold, tiltak under soning i fengslene. Og det er jo og hvilken nytteverdi det vil ha i forhold til akkurat det, avhenger jo i stor grad av hvordan kriminalomsorgen er organisert. Så det er ikke noe sånn, det er ikke noe som ligger i verktøyene nødvendigvis, hvordan man skal bruke det. Det tror jeg er noe, det tror jeg er beslutninger disse landene har tatt enkeltvis i forhold til hvordan kriminalomsorgene er strukturert. Også i forhold til avgjørelser om prøveløslatelse, men det følger jo ofte av sikkerhetskategorisering eller plassering, ikke sant? Men prøveløslatelse eller tiltak, også da vurdere effektiviteten av tiltak og hva som da kan følge av det igjen. Så, Karianne? Ja, nå ville du sikkert åpne for spørsmål, da, Lars, men vi dypte ikke jo rett inn i det. Men det er jo akkurat det som du er inne om nå, Rita, som blir på en måte den jobben som vi har da, foran oss. Hvordan kan vi bruke det? Og hvordan kan det brukes i norsk kontekst? Jeg synes du var inne om det når du sa om dette her med informasjonsutdeling. Altså den informasjonsdeling, den må være effektiv, lovlig og etisk. Og det blir litt av det samme i forhold til det her med bruken av verktøyene og hvordan de skal være beslutningsstøtte. Fordi det må også på en måte både være effektivt og innenfor den organisatoriske rammen som vi har. Og det må også være etisk, og mange av disse verktøyene handler jo om ganske statiske faktorer, altså ting som du ikke nødvendigvis får gjort noe med. Og da er det jo, hvis historikken din, den får du ikke endret noe på. Og da er jo spørsmålet om, er det egentlig da egnet til å si noe om utvikling? Og når vi da på en måte er ute etter å måle utvikling, fordi det er jo
det ble jo sagt her, altså vi kan ikke holde folk inne på livstid. Sånn fungerer ikke det norske straffesystemet. Så da vi ute etter å måle den endringen, og spørsmålet om disse verktøyene er egnet til å måle den endringen, og om den da nytter da, for det formålet som norsk kriminalomsorg har. Men det på en måte ikke, jeg forstår at det ikke, svaret ligger ikke i verktøyet, det ligger i verktøyet pluss alt det som da rundt. Ole Martin? Ja, begge de verktøy jo såkalt sånn SPJ-verktøy, Structured Professional Judgment, og det ligger jo i altså, alle verktøy vil jo ikke oppfylle de metodologiske kravene der like bra, da, men det ligger jo i de verktøy at du skal lage risikohåndteringsstrategier som følger av vurdering. Og en sånn fullverdig implementering vil jo da også si at det skal produsere en måte å håndtere problemet på hvis du mener at det er risiko. Og på utsiden av murene. Men da kommer du til alle de her problemene som Rita nevnte med at det skal være lovlig og det skal være etisk og du skal kunne dele informasjon. Og hvis du ikke kan dele det på tvers av de og skott da, for alle aktørene som da er nødt til å være med for å klare å håndtere denne strategien, så har du et problem. Så det er liksom strukturen og implementeringen er vel så viktig som selve verktøyet. Takk. Jeg har et spørsmål fra vi sier vel kanskje fortsatt salen, men den kommer vel fra et hjem omkring i Norge, og det handler om avgrensningen. Og våre innledende diskusjoner handlet ikke om Vera eller ERG, det handlet om hva slags instrumenter har vi. Hvem har evidens? Hvem kan vi bruke? Og hvorfor havna dere der dere havna? Og et spørsmål jeg har fått, hvorfor er ikke HCR20 inkludert? Eller er det tatt på en måte stilling til om det verktøyet også skulle bli inkludert? Rita? Ja, HCR20 er jo et av de kanskje mest veletablerte verktøyene innenfor risikovurdering, men det er jo da ikke et spesialisert risikovurderingsverktøy for terrorisme eller ekstremisme. Så det er jo det som har vært vårt fokus da. De spesialiserte verktøyene som fokuserer på å avdekke risiko for terrorisme, radikalisering, ekstremisme, relatert aktivitet, holdninger, handlinger. De har jo forskjellig fokus, men alle er da terrorismespesifikke eller ekstremismespesifikke. Og HCR20 er ikke det. Så det er egentlig så enkelt som at det ikke falt innenfor den kategorien. Takk. Bare et veldig konkret og praktisk spørsmål. Hvor får man tilgang til denne rapporten? Hvordan får man tilgang? Er det noen som spør om? Ole Martin. Ja, nå har det jo utrolig nok så har vi jo klart å trykke den opp og få den i trygt format før vi har klart å legge den på internett, så er det en prestasjon i seg selv, men den vil bli lagt ut på NUPI sine nettsider og på forhåpentligvis på RVTS sine nettsider i løpet av dagen. Da. Ja. Så det er jo veldig gledelig hvis folk vil ha tak i den, da. Det setter en pris på. Så da kan du besøke RVTS sine hjemmesider og RVTS Øst i første omgang, men det vil bli lagt ut på alle våre regionale kontorer, og da NUPI. Ja, også et sånt spørsmål her. Ja, Rita. Jeg kan også si bare legge til veldig kort i forhold til utvelgelsen av verktøy, så finnes det jo, som vi nevnte, en lang rekke spesialiserte risikovurderingsverktøy innenfor nettopp terrorisme, ekstremisme, radikalisering. Og det finnes verktøy for fremmedkriger, for unge, for mulig radikalisering, for sårbarhet, for i det hele tatt. Men innenfor kriminalomsorgen i Europa, så er det da disse to verktøyene som er de mest sentrale. Så det var litt sånn at vi valgte landene fordi de syntes spesielt interessante og relevante for Norge, men også og så brukte disse landene disse to verktøyene, men også litt fordi disse landene brukte disse to verktøyene, som er de mest dominerende og etablerte innenfor kriminalomsorgen i Europa. Da. Så det var litt om tenkningen bak hvorfor vi fokuserte spesielt på disse verktøyene. Når det er sagt, så er jo ikke dette en rapport om verktøyene. Det finnes jo da
veldig mange andre studier som gjort av spesialiserte verktøy innenfor dette feltet. Så vi valgte jo da å ikke duplisere dette forskningsarbeidet, for det det andre og svært mange som har gjort, men å heller ta disse tre case-studiene da, og se på verktøyene gjennom det. Takk. Og Ole Martin, har du en kommentar før jeg tar et nytt spørsmål? Jeg ser din hånd oppe. Nei. Jeg har et spørsmål som lyder som følger. Fokuset har jo vært på de som dømt for terrorrelaterte handlinger. Men disse verktøyene vel også ment for å hindre at de kommer dit? Altså hindre at de faktisk kommer i fengsel? Og at man tenker at slike verktøy har en funksjon i forhold til systematisere informasjon og komme vurdering av voldsrisiko. Nå du på mute, Oi, Lars. Jeg har vært mute hele veien, kanskje? Nei, jeg har ikke det. Jeg bare havnet på mute. Så nå får jeg se hva som var mute og ikke mute. Men fokus her jo på de som dømt. Men mister vi noe når vi skal tenke at vi ønsker verktøy som hindrer eller hjelper oss til å predikere slik at de ikke havner i fengsel? Og da må jo førstelinje inkluderes på en annen måte. Kommentarer til det? Rita. Ja, dette jo kjempeviktig og kjempeinteressant, og egentlig en av de store nøttene innenfor dette feltet. Jeg kan jo først bare si litt om hvorfor vi valgte å se på de som, altså på kriminalomsorgen, da, når vi skulle studere risikovurderingsverktøy for terrorisme og ekstremisme, og det jo det gjelder jo dette med utvelgelseskriteriene for å eksponere et individ for bruken av disse verktøyene, for å utsette et individ for, det jo en ganske sånn invaderende ting å bli utsatt for på et vis, en sånn type ganske grundig vurdering, og da jo et ganske ukontroversielt utvelgingskriterie jo at man har begått terrorrelatert kriminalitet tidligere. Da vil man jo ha ganske solid grunnlag for å gjøre en type risikovurdering som rettet mot å avdekke risiko for terrorisme, for gjentatt terrorisme-relaterte forbrytelser. Så akkurat på dette feltet, når det gjelder individer dømt for terrorisme-relatert kriminalitet, så jo bruken av disse verktøyene mye mindre kontroversiell enn den hvis man går utover denne gruppen. Hvis man går utover denne gruppen, så blir det jo det kan synes som at det et åpenbart spørsmål, men hvis man ser mer på det, så blir spørsmålet om utvelgelseskriterier raskt ganske problematisk. Altså, hvordan skal man velge ut de som da skal bli vurdert med disse verktøyene? På hvilket grunnlag? I Storbritannia så brukte man jo da, som vi var kort inne på, indikatorene fra EIS22+, og benyttet dem på en generell befolkning i forebyggingsarbeidet til da lokale myndigheter. Brukte de samme indikatorene til å da vurdere i hovedsak unge personer. En tredjedel var under 18, og en tredjedel var mellom 18 og 20, tror jeg. Så generelt veldig, veldig unge personer. Som har blitt meldt inn med bekymring for deres mulige radikalisering. Og dette jo da, dette har man jo da gått bort ifra i senere tid. Ikke bare fordi bruken av verktøyet ERG og disse indikatorene var jo da utviklet på bakgrunn av arbeid med terrordømte. Og så skulle man da bruke disse indikatorene prediktivt på en helt annen gruppe. Altså disse indikatorene kan jo på en måte ses som en profil, en retrospektiv profil av terrordømte, og så skal man da bruke de prediktivt på en helt annen gruppe. Altså metodologien og logikken i det jo sviktende, pluss at
ja, plus at utvelgningskriteriene da blir problematiske. Så det vel ikke, og her kommer man jo litt tilbake til det spørsmålet du nevnte, Lars, innledningsvis, som veldig grunnleggende, altså hvis man ute etter risikoen for vold, så har man jo da en del verktøy man kan bruke for å vurdere risikoen for vold, hvis det terrorisme-relatert vold man interessert i. Hvis man interessert i annen type terrorisme-relatert kriminalitet eller risikoen for ekstremisme, hvordan enn det blir definert, så jo det mye mer ullent og vagt å få fatt på, og i Storbritannia har det jo da vært mye debatt rundt hvorvidt man da står i fare for å mistenkeliggjøre tenkning, holdninger, ikke sant, på en måte som man da ikke bør i et fritt samfunn. Så det klart, ideelt sett så skulle man sikkert hatt et verktøy som kunne peke ut de av oss, blant den generelle befolkningen, som vil kunne utføre ekstremistisk kriminalitet i fremtiden. Men når man ser nærmere på det, så blir det fort mer problematisk og ulunt. Har du noe å legge til der, Ole Martin? Jeg kan jo nevne, nesten litt sånn uavhengig av hva verktøy du vil bruke til det formålet, så vil det jo også være verktøy som er veldig omfattende, sånn som de her verktøy, som krever veldig mye informasjon. Og hvis du har problemer med å få tak i mye av den informasjonen innenfor murene, så vil det problemet være vel så stort og kanskje større utenfor murene. Det er en ting, og så er det jo det som Rita nevner med det invaderende. Det er jo... Terrorisme er såpass sjelden fenomen at det vil være ekstremt mange falske positive hvis du skal gå rundt med sånne indikatorlister på utsiden av murene. Og det er jo det, hva gjør du hvis du bruker et sånt verktøy og du får utrolig mange positive da? Altså, hva skal du gjøre med det? Du har jo ikke ressurser til å fotfylle hundrevis av individer som slår ut på et sånt verktøy. Så det er veldig mange problematiske. Når det er sagt, så forstår jeg veldig godt at det er et behov for den type verktøy, eller at det føles som at du trenger den type hjelpemiddel hvis du står overfor en hverdag der du er nødt til å ta en avgjørelse om person X, Y, Z utenfor murene utgjør en fare for samfunnet. Det forstår jeg veldig godt, og sånn behovet er krystallklart, men om det finnes en løsning på markedet, det tviler jeg på. Takk. Karianne, du har hånden opp. Har du en kommentar til dette? Jep, vær så god. Ja, egentlig fordi jeg tenker at dette jo en del av denne litt denne kost-nytte-diskusjonen også. Og den gjør seg jo gjeldende også innenfor murene da. Altså, nå var Ole Martin opptatt av utenfor murene, men bare for å sette konteksten her, i dag så har vi totalt 24 saker som vi følger opp innenfor denne kategorien i kriminalomsorgen. Og i 14 av disse sakene så er man siktet, tiltalt eller domfelt for kriminalitet knyttet til ekstremisme. Og da på en måte en veldig sånn bred kategorisering av ekstremisme, hvor både utøvelse av vold, finansiering, rekruttering, og så det, her er på en måte det brede innslaget. Det sier jo at litt i underkant av 50% av sakene våre handler jo ikke om å være domfelt for det her. Så i en sånn kost-nytte-diskusjon om disse verktøyene og bruken innenfor kriminalomsorgen, så har jo vi også et behov for å identifisere de som er sårbare, de som kan være gjenstand for å komme inn i en radikaliseringsprosess, like mye som de som allerede er definert. Og det gjør jo også utvalget av hvilket verktøy interessant for oss, da, og det spørsmålet som du stilte, Lars, er på en måte like relevant innenfor muren. Fordi at det handler jo ikke bare om de som er domfelt, eller de som på en måte er i søkelyset, da var det ikke det ordet man brukte i rapporten, i søkelyset for ekstremistisk vold. Det handler jo om på en måte en bredere gruppe. Så det tenker jeg er relevant for oss også. Takk. Vi har flere spørsmål, og det er et spørsmål som handler om at det som ikke er nevnt er notoritetsperspektivet, som også er viktig. Dere sier ikke noe om det, men hva er inntrykket deres om eksempelvis hvordan britene har blitt spurt om dette i etterkant av de to siste terrorangrepene, som er blitt gjennomført av tidligere ansatte, som begge har
vært del av dette ERG 22 pluss regime. Sånn at det jo da blitt begått terror av noen som screenet i eller utredet blant annet med ERG 22 pluss. Ole Martin, vil du våge deg? Rita vel en av Europas fremste eksperter på britisk kontraterror, så jeg tenker ja, så, jeg bedre spilt enn meg. Så jeg kikker opp til på Rita. Ja, nei, du kan godt ta det du, Ole Martin, for det handler jo mer om at, altså, som vi har snakket om både oss imellom og med deg, Lars, at det man ønsker her jo 100% treffsikkerhet, ikke sant, med disse verktøyene, og ett en feil vil jo få utrolig mye, utrolig store konsekvenser og oppmerksomhet. Så selv om det selvfølgelig er et dårlig tegn og tragisk og alt mulig, så jo ikke det nødvendigvis bevis for at verktøyene ikke fungerer, eller at det ikke noe vits å bruke dem. Og nå har jo særlig i år, i forbindelse med korona og nedstengningen av samfunnet, så har jo også britiske myndigheter blitt langt mindre åpne for forskning. Og, så jeg kjenner ikke til de spesifikke casene så godt som jeg gjerne skulle. Jeg vet ikke om du har noe å legge til, Ole Martin? Jo, jeg kan jo si litt om det at de som under vurdering klarer å holde intensjonene sine skjult, jo på en måte en av hovedutfordringene selv når du har tilgang til det. Der har fengselet en fordel kontra utenfor murene, for i fengselet så har du på en måte, du har kall det kontroll, eller du kan følge med veldig tett på folk, så det er lettere å avsløre folk som da prøver å skjule intensjonene sine, mens i en sånn oppfølgingssituasjon utenfor murene, så er det gjerne noen som skal rapportere ekstra antall ganger i løpet av uka og si at alt går bra. Og hvis du er motivert for å gjennomføre angrep, sånn som i Wien og nettopp, og som også i Storbritannia, så er det utrolig vanskelig å fange opp. Og det går jo tilbake til, som, du kan ikke forvente at verktøy er 100% treffsikkert. Det gjør vi ikke for andre typer risikovurderingsverktøy. Men på dette feltet så blir konsekvensene ekstremt store når du bommer. Da. Det er jo det fæle problemet som folk må forholde seg til. Mm. Takk, Rita. Ja, bare for å linke litt det Ole Martin nå sa med det Karianne tok opp i stad, at dette med at man har relativt god oversikt innenfor fengslene, gjør jo at utvelgningskriteriene blir mindre problematiske å legitimere, da. Både på grunn av nettopp det, at man har mer informasjon og bedre oversikt, men også fordi man da kan risikere, altså at man kan risikere å ha vært i direkte kontakt med noen som da er terrordømte, ikke sant? Så det gjør jo at man for eksempel i Storbritannia veldig tidlig brukte ERG 22 pluss også på andre innsatte som ikke var terrordømte, mens man hadde mistanke eller bekymring for at kunne være sårbare for radikalisering. Da. Takk. Karianne? Ja, det er bare som en oppfølger til det siste Rita sa nå, og det jo også at fengslene har jo på en måte hatt det hengende over seg at vi arenaene hvor folk blir radikalisert. Og det har også gjort at fokuset på de som sårbare for å bli radikalisert og som blir påvirket under en straffegjennomføring har på en måte også fått et ekstra fokus. Så det henger jo på en måte sammen. Hvem som sitter inne i fengselet er også overrepresentert av en del av disse sårbarhetsfaktorene som vil gi utslag på flere av disse verktøyene. Så her er på en måte flere ting som spiller inn på hverandre da, i forhold til det. Når det gjelder det med vurderingene, så tenker jeg at nå er jo kriminalomsorgen i andre land litt, vi er jo ulike, og i Norge så er det med noen unntak ikke, har vi ikke rigget oss for å bruke risikoverktøy på den måten som mange andre land gjør, altså disse strukturerte profesjonelle vurderingene.
vi har, det noen unntak, og særlig gjelder det forvaringsdømte, men på de ordinære domfeltet og de ordinære straffegjennomføringsforløpene, så skjer det uten bruk av sånne type verktøy. Og når man da liksom sammenligner beslutningsgrunnlagene, da, tilbake til det med man kan ikke forvente at disse verktøyene gir 100% sikkerhet for de å predikere hva som skal skje fremover, så er jo det noe vi ser gjennomgående, at intensjon er jo noe av det som er det vanskeligste å skulle avdekke, og samtidig som kanskje er noe av det viktigste når vi snakker om terror og ekstremistisk vold. Så fordi at denne intensjonen, den er ikke nødvendigvis like enkel å avsløre da, som disse mer målbare faktorene om hva vi kan se av deg i forhold til adferd, fremtoning, nettverk, som kriminalomsorgen tradisjonelt har veldig god kontroll på, da, som mange av dere har påpekt. Så jeg tenker jo at det er jo den store sårbarheten, er jo nettopp det å avdekke holdninger og intensjon, som blir sentralt i akkurat dette. Tusen takk. Vi har noen spørsmål til. Et spørsmål handler om hvordan disse verktøyene kom til å bli brukt i disse landene. Dere beskriver en top-down-prosess, der det er en politisk prosess som leder fram til at disse verktøyene blir tatt i bruk på en systematisk måte. Og så snakker dere om en bottom-up-prosess, der det egentlig kommer som et ønske fra praktikere. Hvilke implikasjoner tenker dere at dette har? Er det noen fordeler og ulemper med tanke på dette? Ole Martin. Nå, sånn i realiteten så er det sånn det du kan, det er jo to idealtyper her. Det er enten så er det politisk eller så er det for praktisk. Ofte så er det jo en dialog det, eller en blanding da, men ofte så er det jo så er det jo en del av kall det trykket bak sånne krav da, kommer jo fra politisk hold der det er de nødt til å gjøre noe, og det er jo spesielt når den type trusler er veldig opp i dagen, som i forbindelse med krigen i Syria eller med terrorangrep. Når det gjelder om hva implikasjoner det har for innføring, så kan det jo, hvis presset er veldig prekært, at nå må det gjøres noe raskt, så vil jeg jo tro at en del ting kan bli litt sånn forhastet. Dette jo bare bli en hypotese da. Men hvis det kommer fra praktikerhold, så vil det jo gjerne kunne ta litt lengre tid da, for å gjøre noen sånn krav og være mer tilpasset de behovet som faktisk er der, da, i stedet for at noe som blir tredd nedover. Men hva det har å si for kvaliteten, det synes jeg er vanskelig å si noe om. Altså. Rita? Ja, det er jo helt enig i det Ole Martin sa, og det er jo lett å se for seg at bruken av disse spesialiserte risikovurderingsverktøyene vil være bedre forankret og ha større sjanse for å lykkes dersom initiativet kommer fra praktikerhold. Samtidig så tyder jo en del av vår forskning på at praktikere er ingen enhetlig størrelse. Det er mange praktikere som har forskjellige fagbakgrunner, ulike vurderinger av behov, etikk, alt mulig. Så det er ikke noe sånn en til en der. Hvis det kommer fra praktikerne, så betyr det at det er godt forankret. Det er ikke nødvendigvis tilfelle. Men det øker nok også betydningen av det vi påpeker, at om man skal gå for et slikt verktøy, så må man ha en enhetlig forståelse av nytteverdien, av begrepene, av bruken, og ja, tenkte bare legge til det. Takk. Vi har også et spørsmål som går direkte på verktøyene, og dere kan jo kortfattet prøve å svare noe på og rundt det, og det er at det nevnes at det er ulike indikatorer som vektlegges og fokuseres på i de ulike batteriene eller verktøyene. Og om dere kan si noe om de,
og hva slags indikator eventuelt, hva slike indikatorer eventuelt kan vurdere. Ja, du, føler du deg kallet, Ole Martin, eller skal jeg ta det? Jeg kan si noe om, jeg kan begynne med å si noe om Vera. Ja, jeg kan ta EEG etterpå. Ja. Hvis jeg, ja. Dette jo basert på åpne kilder. Da. Det er jo begrenset tilgang til liksom manualer og indikatorer. Det kan si om Vera da, i den siste versjonen som interessant, da, er at det lagt et sånn tilleggsdomene som går på mental helse og annet. Så de har tatt inn over seg at det er i siste år da, viktige indikatorer som på en måte ikke har vært med i tidligere i verktøy. Men jeg kan beskrive Vera litt kort ut fra det man skrev i rapporten. Og der Vera består av 34 faktorer fordelt på 5 domener. Og der er de forskjellige domenene. Da. Du har attitudes and ideology, nå tar jeg den engelske for ikke gjøre noe feil i oversettelsene. Så social context and intention med 7 indikatorer, history, action and capacity, commitment and motivation og såkalt protective factors. Det er litt interessant, for der er det et domene med beskyttende faktorer som på en måte er det inverse av risikofaktorer. Så hvis du da på mangler risikofaktorer, så er det noen av de faktorene regnet som beskyttende. Da. Og det er jo ting du kan gjøre noe med i risikohåndteringsstrategiene i et sånt verktøy. Du kan søke å forsterke de her beskyttende faktorene. Ja, jeg gir meg der, så kan detaljen i rapporten da. Ja, og det som er den store forskjellen mellom Vera 2R og ERG22+, er at Vera 2R, som vi nevnte, fokuserer jo da på å avdekke voldsrisiko, og indikatorene i Vera er jo da også mer formulert for å avdekke adferd. Det konsentrerer seg mer om adferd, mens ERG22+, er jo i hvert fall slik jeg mener det er grunnlag for å si, mer rettet mot å avdekke radikalisering, som er mer i domene av holdninger og ideer og tanker, kan man også si. Uansett, ERG22+, består jo da av 22 indikatorer, og pluss på slutten av ERG22+, betyr at de som bruker verktøy kan legge til så mange ekstra indikatorer, risikofaktorer de ønsker. ERG er gruppert i 3 deler, som da har fått navnet engagement, intent og capability. Engagement handler jo da om holdninger og verdier, kan man også si, men også behov. Intent er jo da mer direkte rettet mot, ikke nødvendigvis planer. Altså dette er jo, indikatorene er jo ikke i seg selv kriminelle handlinger. Så hvis man da har planer om terrorvirksomhet, så vil det da falle utenfor verktøyene. Det handler jo mer om, for eksempel en av indikatorene under intent handler om dehumanization of the enemy. Det er en av indikatorene under intent. Og capability handler jo da rett og slett om man har ressursene tilgjengelig for å kunne utføre terrorkriminalitet eller ekstremisme-relatert kriminalitet. Så hovedforskjellen da, mellom disse er jo at Vera er mer fokusert på adferd, og også har flere faktorer hvor man kan inkorporere historie og personlig historie enn ERG har. Det er mer et sånn øyeblikksbilde, kan man si, av hvor en person står nå i forhold til villigheten, evnen og intensjonen til å engasjere seg i ekstremisme-relatert kriminalitet. Tusen takk. Karianne, et spørsmål til deg.
Nå presenteres jo Vera og ERG og evidens knyttet til disse verktøyene. Og man kan jo fort tenke at norsk kriminalomsorg har egentlig ikke tenkt noe særlig på det her de siste årene. Men du sier akkurat det motsatte. Det har vært en aktiv prosess, en drøfting. Og et potensielt valg som også Rita presenterer, er at man ikke velger å ta i bruk en sånn systematisk tilnærming. Hva kan implikasjonene følgende være for en slik avgjørelse? Og er det en avgjørelse vi kan ende opp på? Det er jo å se i krystallkula da. Ja, det er jo å se i krystallkula, men det er også å beskrive situasjonen akkurat her og nå. For det er jo som du sier at vi har jo ikke tatt i bruk et verktøy. Og det til tross for at vi har kjent til både Vera og ERG 22 i lang tid, så har vi jo da valgt å ikke gå inn på det. Nå er det knyttet, og jeg skal ikke gjenta rapporten, men det er jo egentlig knyttet til de punktene som tas opp der. Altså, det er et spørsmål om har vi en rigg i norsk kriminalomsorg, har vi et oppsett, har vi en organisering som gjør at dette på en måte kan tas i bruk med enkle grep. Og denne spredningsstrategien vår kompliserer det. Vi trenger ut og opparbeide kompetanse. Og den kompetansen må som begge sier her, den må jo både gjelde å lære opp i verktøyet, men vi erkjenner jo også at det er ikke bare å ha to dagers kurs, og så er det å sende folk ut og gjøre dette. Altså, det høres, det er lett å lese at det er to dagers opplæring, men det på en måte innebærer så mye mer. Og så har jo vi, som også nevnt, altså, det er utfordringer med innhenting av informasjon. Selv om man leser i rapporten at ingen av disse verktøyene er helt avhengig av at du har intervjuer og at de som blir vurdert medvirker til undersøkelsen, men det er også kompliserer jo litt av hvordan skal vi hente inn denne informasjonen, og hvordan skal vi få tak i da, kanskje spesielt da vi snakker om det med ERG, altså dette engagement, hvordan skal vi finne fatt, hvordan skal vi få tak i det uten at vi på en måte får innsikt i hva den enkelte tenker og mener. Så vi har på en måte diskutert alle disse her, både ut fra en sånn, har vi en organisasjon som kan ta dette i bruk? Som jeg sa, det har vi ikke, med unntak av i forvaringssakene. Er det sånn at vi måtte ha endret da på strukturen vår i forhold til denne spredningsstrategien? Måtte vi ha sentralisert mer for å på en måte gjort dette på en kostnadseffektiv måte? Og så langt har vi så på en måte falt ned på at vi ikke gjør det. Det er mange fordeler med verktøyene, og det her med å få strukturerte vurderinger, det å være tydeligere på hvilken informasjon vi skal se etter, hva skal vi ha hjelp i både observasjon og kartlegging, og ikke minst da når vi lager handlingsplaner og setter i tiltak og på en måte planlegger det. Sakene så langt har jo vist at det er veldig mange av de samme risikofaktorene som er knyttet til denne type kriminalitet, som også er knyttet til annen kriminalitet. Og utenforskapet som på en måte blir beskrevet i veldig mange av radikaliseringssakene, det finner vi jo igjen. Altså, dette er områder som kriminalomsorgen er vant til å jobbe med. Så vi er på en måte i den brytningen mellom om vil disse verktøyene tilføre så mye mer at det er verdt av den prisen vi må betale for å innføre det. Og nå, som jeg sa helt innledningsvis, nå er det jo satt i handlingsplan at vi skal gjøre en utredning av det. Og det blir spennende å se om vi faller ned annerledes nå enn det vi har gjort fram til nå. Men vi ser helt åpenbare utfordringer knyttet til verktøyene. Det gjør vi. Tusen takk, Rita. Du har en kommentar, og så skal vi gå sakte men sikkert ned for landing. Jeg tenkte bare en kort oppfølgingskommentar til det
Karianne nevnte om ERG, hvordan man skal avdekke folks tanker, eller, og det tenker jeg, det har, fra tidligere forskning så har jeg tenkt at det en svakhet med ERG da. Også det opplæringsmaterialet jeg fikk tilgang til da jeg gjorde forskning på det verktøyet spesifikt. Nå det noen år siden, men, så det kan hende at de har forbedret det siden da. Men det var jo nettopp det med at selv om indikatorene er listet og opplæringen inneholder noe med forklaring av indikatorene og ordbruken, så var det, slik jeg kunne forstå, ikke klar nok forklaring og opplæring i hva slags type informasjon er nødvendig for at man skal markere indikatorene på de forskjellige måtene. Altså, for eksempel en indikator som need for dominance under engagement, da, er det, skal man da spørre personen direkte? Det er jo det er kanskje ikke så sannsynlig at det vil gi et klart svar i alle tilfeller, ikke sant? Hvordan, hva slags type, og hvis man da ikke kan intervjue personen, hva slags type informasjon er da nødvendig og tilstrekkelig for å kunne markere dette som på, ja, på de forskjellige måtene? Så det, siden ERG22+, opererer med enda mer uklare begreper og indikatorer enn Vera, så tenker jeg at det enda viktigere å ha veldig god opplæring i hvordan man skal kunne markere indikatorene. Da. Så det var bare en sånn kommentar på akkurat det. Karianne, du har en oppfølgende kommentar. Ja, og det at vi drar jo belyst i rapporten, altså vil to ulike fagpersoner score likt? Vil man vurdere disse likt? Og særlig hvis man ikke da kan innhente informasjon som på en måte er en, kall det et liksom, faktagrunnlag eller sånn rent objektive kriterier som kan legges til grunn, så er det helt åpenbart at det er mye skjønn. Og dette profesjonelle skjønnet vil jo helt sikkert avhenge av hvilken fagbakgrunn de som kartlegger og vurderer har, erfaring man har. Og det er et rettssikkerhetsspørsmål også. Altså, fordi det handler jo veldig mye om, hvis det skal være et beslutningsstøtte, og da er vi tilbake igjen til det jeg opplever at det er mye av kjernen i det. Hva kan vi bruke det til, og er det sikkert nok til at vi kan si at jo, vi bruker det som beslutningsstøtte, og det mener vi på en måte er faglig fundamentert da. Så det her er jo noe av de tingene som vi da nå får muligheten til å gå enda dypere inn i, og takket være rapporten så vil det være spørsmål vi må stille oss. Og så vet jeg at du skal prøve å avslutte litt der nå, Lars, men jeg må bare si en annen ting. Det er jo også et spørsmål om hva er alternativet? Altså, hvis vi ikke bruker disse da, så betyr det at vi bruker ingenting, eller betyr det at vi på en måte skal lage oss vårt noe eget og sånn. Så vi er jo på en måte, vi er jo litt der at hvis vi ikke gjør det, så er det et valg. Du sa det, Lars, det er et valg å si at vi ikke skal bruke det. Men vi skal jo likevel fatte beslutninger om soningsprogresjon, om prøveløslatelse, om overføring mellom fengsler og mellom sikkerhetsnivåer. Så vi må jo fundamentere de vurderingene våre på nå, og da er spørsmålet om hva annet skal vi fortsette å på en måte gjøre det på samme måte som vi gjør for andre kriminalitetstyper og former, eller hva tenker vi rundt det? Så vi har en stor jobb foran oss, og den kommer helt sikkert til å pågå langt fremover. Takk. Da vil jeg... Bare før vi avslutter, Rita, Karianne, Ole Martin, har dere en avsluttende kommentar noe dere ønsker å si før jeg tar ordet og avslutter webinaret? Jeg kan jo si at dette som vi har presentert er jo et øyeblikksbilde. Dette er jo et område som er i rask og stadig utvikling på europeisk plan og i hver av landene, og også som utvikler seg i lys av det trusselbildet hvert av landene til enhver tid står overfor, politisk ledelse, altså i det hele tatt. Så jeg tenker at
det är viktigt att man följer med på utvecklingen också, att man inte på något sätt slår sig till ro med att nu har vi etablerat att det är så det är liksom, men att man att detta är något som och kunskapen blir kontinuerligt uppdaterad för det är mycket som sker. Det är också framdeles ett ganska ungt forskningsfält, så det är också mycket som sker inom forskningen. Så Tack och Ole Martin. Ja, jag vill bara understryka att rapporten är ju på mode det är ju en dom över de verktyg i den förstand eller hur det blivit gjort i det landet, men det är mer en uppsamling av de erfaringer som blivit gjort och egentligen för att ställa väldigt relevanta spørsmål till de som faktiskt är nödt att ta dessa avgörelser. Så det är det rapporten då ska vara ett hjälpmedel till det. Tack och då uppfordrar panelet alla till att läsa rapporten som om kort tid vill vara att finna på NUPI sina hemsidor på RVTS sina hemsidor. Jag vill också informera om att RVTS vill ta initiativ till en serie webbinarier på nyåret där tema är nettop det vi har snackat om idag, risikovurdering. Och på ett av webbinarierna så vill vi möta NUPI igen och kanske ha en annan vinkling rättet mot denna rapporten och se vad vi kan få ut av det och inte minst med lite praktiker ögne. Så då tackar jag deltagarna i panelet och dere som har lyttet. Och självklart, om det skulle vara uppföljande frågor så är ju både NUPI och RVTS vill ha möjlighet till att svara på det, om det kontaktas. Tusen tack. Ha det bra.